blande vann, det veldig viktig. Ja. Skal vi være helt topps? Og Lerum anbefaler... Det jo veldig rett. Vanskeligere er det å få en lang kaffe. 50. Fineste det er jo på 50, takk til Rune. Du lever! Nå kjenner vi at vi lever! Ja, skal vi kjøre, Rune. Hazelet!